Velkommen til Idrettsøyeblikk, sendingen for deg som elsker idrett og aktivitet i Buskerud, Akershus og Østfold. Vi starter med Frisk Asker, som sammen med resten av Ishockey-Norge har markert mangfoldet i idretten med sin egen Pride-uke. Under mottoet «Sammen for retten til å elske den du vil» er isen nå et symbol på at alle har rett til å være stolt av den de er. Hva gjør Frisk Asker dette her? Nei, altså det er jo hele ligaen sammen som gjør dette her, og hele hockeyfamilien vil jeg si. Og det er for å rette fokus på en viktig sak, og vise at hockey er for alle. Det er vel hovedbudskapet til Frisk Asker og hele ligaen, er at hockey er for alle, at her skal alle føle seg trygge. I 100 år så har dere hatt kjærlighet som rettesnor. Mm. Er det først nå at dere liksom viser dette her på arenaen? Hvis det er sånn at folk føler at en hockeyarena for eksempel, eller en garderobe ikke er en trygg plass, hvis man er skeiv, så er jo det noe vi gjerne vil ta tak i. Og jeg tror nok det er derfor det har kommet opp nå, at kanskje man har fått opp øya litt mer. Idretten på mange måter går foran arbeidslivet. Man ser måten arbeidslivet og de fleste bedrifter vil jo ha en prestasjonskultur, og hvor finner de den? De finner dem fra idretten. Så jeg tror på mange måter at arbeidslivet fort kan ta etter oss. Og derfor også er det viktig at vi bruker den stemmen vi har.